teknologitrendene som sådan og teknologiutviklingen, den setter jo et enormt press på livslang læring. Altså du kunne i gamle dager gå på skole, begynne ut i arbeidslivet, skaffe deg 2, 3, kanskje 4 års erfaring, og så repetere år etter år, og så fikk du gullklokka, og så gikk du av på et eller annet tidspunkt av med pensjon, og så levde du lykkelig dine glade dager 10-15 år, og så var du ferdig. Nå har jeg da jobbet siden 1995, og nå teller vi 2023. Jeg har lyst til, fingers crossed, å stå i arbeidslivet i hvert fall 20-25 år til. Det er i hvert fall det jeg føler nå. Men skal jeg da stå i det arbeidslivet, gitt den jobben jeg holder på med nå om dagen, ja, så skal du faen meg klare å være sulten til